I dag er det endelig sammenslåing, og det må selvfølgelig feires med en megafest på denne båten her. Det blir mat, det blir godis, og selvfølgelig masse drikke. Og så er jeg spent på om noen blir pære, det håper i hvert fall jeg. Hva tenker dere om det dere ser her nå? Ja, nå er vi jo på plassen vårt rette element. Her er det jo partybåt og masse drikke. Vi vet ikke hva som skjer, men jeg gleder meg. Jeg ser det er bar der, og jeg vet bare, ok, det her må bli fyllet av god stemning. Å, jeg tenker det er fantastisk. Og så håper jeg, altså Paradise håper at det bare er drikke. Jeg håper at det er mat, selvfølgelig. Ikke så veldig viktig for meg å drikke alkohol nå, egentlig. Altså, øl kanskje. En kald øl. Vart godt. Champi-sablinga var veldig bra. Veldig imponert over Marit sin sabling den første gangen du gjorde det, var det ikke? Utenom jeg gjort det mange ganger med ski da. Skiblering. Skiblering. Aldri med sabel eller kniv. Nei, jeg er i hvert fall veldig imponert. Hvis du får det til med ski, så må du vise meg det en gang. Ja, det er lett, vet du. Ja, greit. Bjørn Tore koser deg nå. Nå har jeg tippet lykkeskala, Andrea. Helt tippet lykkeskala. Jeg må legge hatt over magen, for den er like før han sprenger. Åh, hiiii! Ja, det er helt herlig. Den berømte Paradise-testen. Du har ikke begynt å ri på Paradise-testen. Når jeg spurte, har du sett meg før, svarte du nesten. Men stiller snart det ringer og ringer til presten. Så jeg må nesten spørre, kan jeg sette meg ned? Kan du snakke om noe annet enn ting på TV3? Kan du snakke om de tingene du driver med? Kan du snakke litt om tingene du skriver med? Kan du legge inn og skjøn når jeg sier det? At du er om min definitive førsteplass. Her er fra meg til deg. Så er det glede i oss. Bli med meg på trekant. Du og jeg og frøken Moe. Vi kan bare drikke uten at noen kamera får se. Bli med meg på trekant. Bli med meg på trekant. Du og jeg og frøken Moe. Vi kan bare drikke uten at noen kamera får se. Hvordan er egentlig formen nå, Karl? Ja, jeg er så sliten. Jeg er så matkoma at jeg bare... Jeg var hevig med mat. Det var helt feil. Feil. Burde tenkt litt sånn som de der erfarne damene og mennene her. Som tar det litt forsiktig. Jeg er bare galt. Jeg skal ha alt med en gang. Og nå er det så vondt. Aldri hatt så vondt i magen noensinne. Sitte bare og prøve å holde det nede. Nå er jeg full. Og nå er jeg glad. Jeg var glad i sted, men jeg er enda mer glad. For nå har jeg fått så mange øl at... ja, det er sikkert ikke forsvarlig å drikke så mye på Robinson, men... når man først har muligheten, så må man ta til seg, og så må man kose seg. Men du, hvem er det Krista kommer og sier nå? Nå skal du ut i Capper Street. Jeg er mye bedre når jeg er full enn når jeg er edru. Jeg er generelt et mye bedre menneske enn jeg er full. Enn jeg er edru, så hvis vi kommer kappestrid nå, så kommer jeg til å gjøre det jævlig bra. Mye bedre enn jeg hadde gjort hvis jeg var det edru. Du er en syk, syk mann. Gi meg masse sprit til. Vet du hva? Jeg kommer til å kjøre det da. Jeg lover deg. Paradise Takerø er laget av stål. Robinson, man kan ha kvart litt utfordring i gang. PO, drikker man hver dag opp klokka 8:30 dagen etterpå. Mye verre. Du er ikke redd for at du skal ende opp sånn som Carl? Nei. Carl er... Hva skjer Carl da? Han gikk på en smell, men det er helt greit å gå på en smell. Men jeg har 6 års mer erfaring, så jeg... Han lærer. Om 6 år så kan han sikkert være med på Robinson igjen. Og da vet han at han ikke skal gå på den samme smellen som han gjorde for 6 år siden. Yes, that's everyone. Oh, yeah. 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 Oh,